Da er alle klare. Vær så god. Gå halvveis bort, kall på hunden! Gå bort til kjeledressen, kall på hunden! Prat med kjeledressen! Hei, kjeledress! Hei, hei! Så kaller du på bikkja samtidig! Kom, lilla! Ja, hei! Når du er helt borte og lukter, så roser du av! Bra! Bra! Men du tar i bånd og går to ture frem og tilbake! Da går du to runder frem og tilbake forbi! Han kan ikke først, han går ut. Du får legge av det. En runde til.